folkens, jeg heter Blaster Vem, og nå det fredag. Nå det faktisk kjempefredag. Så da vel Free For All fredag med Blast da. I dag siste sniperen. Starter ut med å bare fuck opp fullstendig. Jeg har et par ting som ikke går helt min vei I starten, og det så greit nok det. Det ble en noenlunde decent score likevel. Det siste sniperen I dag, og da tenkte jeg bare jeg skulle fyre av spørsmål med en gang. Hvilken våpenkategori vil dere se neste gang? Da har vi vel muligheten mellom assault rifle, shotguns og light machine guns, hvis jeg ikke tar feil. Bare arrestere hva jeg skal ta feil, men det vel de fem I år, for jeg tar to fra før da. Tja, hva skal han snakke om I dag da, må han tro? Det har vært et eller annet problem med subboxene I siste, så jeg tror det noen av dere som ikke har fått de siste videoene. Jeg bare beklager det, men jeg ser at det flere YouTubere som sier at det et problem med subboxen, så... Men jeg har sagt det en gang før, hvis dere vil ha kjapp informasjon om når videoene kommer ut, så Facebook-siden det beste stedet å få det på. Hvis ikke, så det bare å prøve å følge med på en gang iblant I alle fall på kanalen, så pleier jeg som regel å legge den siste videoen på kanalsiden, sånn som den starter automatisk når man kommer inn. Jeg tenkte vi skulle snakke litt om Black Ops I dag, bare sånn litt kort rundt det, fordi at... Jeg føler som Black Ops jeg litt ferdig med Black Ops. Jeg har spilt mye Black Ops, og det har vært gøy det, for all del. Men nå har man liksom prøvd alt, man har prøvd alle våpene, man har prøvd alle sammensetningene, man har prøvd alle de forskjellige gamemodesene. Jeg tar meg selv og har lyst til å spille Black Ops, gå inn, og så bare, det ingen av gamemodesene jeg egentlig har lyst til å spille. Men jeg har heldigvis masse gameplay lagret opp, og jeg kommer selvfølgelig til å spille litt allikevel, men jeg kommer ikke til å spille kanskje så mye som jeg har gjort før. Og jeg har også tenkt litt på å begynne å spille litt mer MV2 igjen, av den enkle grunnen at det ser ut som MV3 ganske likt MV2, og har gjort litt det siste, fått noen uks, fått noen greier under. MV2 har jo alle de problemene som jeg alle vet om, så det liksom begrensa som regel hvor lenge jeg orker å spille MV2 etter 46 newtubes I trynet og 45 quickscopes. Men MV2 kult det, for all del. Det ganske mye kjappere enn Black Ops, synes jeg I hvert fall, og folk dør mye fortere, så det mye av grunnen til det. Men nå begynner vi virkelig å nærme oss spillhøsten 2011, og stort sett alle gamere liker høsten, for det da de nye tingene kommer ut, eller de nye spillene. Jeg synes vi skal snakke litt kort om MV3. Det blir ingen Prestige Edition den gangen her, I alle fall ut fra hva 420, eller hva faen han heter for noe, har... Oi, banna jeg også, gitt. Ut fra hva han har sagt, så har de sagt at de ønsker å ha fokus på Call of Duty Elite, noe som jeg også har fått I beta selv. Jeg har tittet litt på det, og jeg som personlig synes kanskje ikke det det helt råeste, men jeg skal gi det litt mer mulighet når MV3 kommer ut. Synes det viktig å ikke dømme ting helt umiddelbart, men prøve å gi det litt tid. Det kan hende at det blir en ordentlig greie. Så hvis man kjøper Hardened Edition etter hva jeg har kjøpt, så får man med ett år med Call of Duty Elite. Det kommer også veldig masse nye killstreaks, det kommer noen nye våpen, og det blir egentlig generelt mye nytt. Hovedforskjellen vel pointstreaks, som vil si at man får ikke nødvendigvis bare lenger killstreaks. Man kan få... poeng ved å cappe flags, body domination, capture the flag, man kan få det å sprenge bomber I demolition, og så videre og så videre, og det tror jeg bare positivt, for forhåpentligvis så ønsker folk å spille litt mer objektiv etter hvert når man kan få poeng for det også. Og kanskje man får såpass mye at det på en måte, jeg vet ikke hva han dreier med, men det greit nok, at man kan få så mye poeng at det faktisk verdt å gjøre det. Jeg går jo på skole nå, og på skolen så gjør man to ting, eller man gjør flere ting, men man drikker kaffe, man ser på artig.no, og så kommer andre ting I tredje, fjerde, femte, sjette rekkefølge, eller I hvert fall prioritering. Men da vi ser på artig.no så ser det veldig mye moro, jeg tipper at det ganske mange av de som ser på kanalen her som ser på artig.no, og da kan jeg bare si at høyst sannsynlig så kommer det opp et bilde av meg som fucker opp. Det jo så populært å sende valer til hverandre på iPhone, og så har jeg funnet ut at det går an å gjøre det på Android også. Så skulle jeg sende en val til en I klassen, og så skrev jeg, se her, jeg kan lage val, ja, hehe.
Det eneste ikke jeg hadde tenkt på var at det krever x antall underscores for at ikke den valen skal bli ødelagt. Så den valen jeg sendte, den var lettere retardert, for å si det sånn. Da fikk jeg naturligvis en feilmelding tilbake fra det tilfelligvis Frank som fikk den. Så tipper det bildet jeg havner på artiet. Men man skal kunne ha det gøy av seg selv, eller det, selvironi og humor rundt seg selv er viktig, så man skal ikke... Dummeste jeg ser er folk som tar seg selv alt for høytidlig og ikke tåler å bli slått av en spøk rundt. Jeg satt også i klasserommet, vi har 100 stykker i auditoriumet når vi har time. Og som regel så prøver man å ikke lage så mye støy, for det de fleste prøver å følge med. Det hadde seg sånn at jeg hadde hatt på lyden på laptopen min i friminuttet, og når jeg skulle da gå inn på en eller annen side da, så senere i timen, så hadde jeg glemt å skru av lyden igjen, så kan dere tenke dere hva som skjedde. Det kom en enormt høy lyd fra laptopen min, hvor det er 99 stykker i klassen som snur seg og ser dumt meg og holdt på å lese her. Så det, jeg har to kjappe nå på to dager, og det er klart det skjer ting hele tiden. Men det er litt moro at det skjer sånne ting også. En ting til som jeg tenkte jeg skulle spørre om. Nei, det spurte jeg om tidligere, hvilke våpen dere var, vil se. Skriv det i kommentarene under videoen, hvilke våpen jeg vil se neste gang. Så skal jeg begynne å sette i gang med det så fort jeg vet hvilket våpen. Men gjør det så fort som mulig, for jeg må rett og slett ha litt tid til å spille med det også, for å få et gameplay. Ja. Hva for noe mer da? Skal dere få noe herlig? Er det noen som har noe kule? Skjer det noe rundt omkring? Er det noe spennende som skjer? Er det noe... Det var noen som nevnte noe om TG senere, eller tidligere, i en kommentar. For de som ikke vet det der, så er det The Gathering på Hamar, som er en av Norges største, ja, kall det LANs eller datatreff. Jeg lurte meg om jeg skulle dit. Jeg har tenkt på det, jeg skal vurdere det og se om det er mulig å få det til, for det har vært utrolig morsomt. Jeg tipper ganske mange av de som ser på kanalen er der også, så har det gøy å kanskje møtte noen av dere til og med. Jeg har møtt noen få av de som ser på kanalen, blant annet et par av de som faktisk bor på Stjørdal, men... Det har vært enda morsommere å møtte enda flere. Skravle. bortsett fra... Nei, jeg tenkte litt på det her i går. Jeg har sett veldig mange som spiller uten pro-perks. Har dere noe mening om det, så skriv det i kommentarfeltet under også. Jeg har aldri sett fordelen med å spille uten, eller å ikke prøve å få pro-perks. I Black Ops er det en del av de tingene du får på pro som faktisk er verdt å ha. Så hvis det er noen som har noen meninger om det, så skriv det gjerne under. Bortsett fra det, så håper jeg alle får en knallfin helg. Det er meldt relativt bra vær i Norge, tror jeg. Og kom dere ut og har moro, eller hold dere inne og spill hva dere vil. Jeg kommer til å linke et par videoer på slutten her, et par av de siste som jeg vet har vært problemer i Sørboksen, så kan du bare klikke på de hvis dere har lyst til å se dem. Bortsett fra det, tusen takk. Takk for nå. Ha det bra. Hei.